Hei sann, og god fredags ettermiddag. For dere som ikke har han da, jeg sånn i 3:30-4-tiden og sitter på Facebook, så kanskje dere oppdager at det nå var det plutselig live-sending her, eller dere har liksom sånn alert, hva heter det, alarm på. Men jeg satt nå her og har jobbet litt med ost, det jeg gjør på fredager, for da har jeg ikke andre oppdrag, for å si det sånn. Akkurat nå. Så derfor tenkte jeg at jeg har nemlig fått en ost for knapt 14 dager siden inn døra. Ja, den før jeg kjenner godt, den fantastisk, men den ikke tilgjengelig som normalt sett i Norge. Det altså min innerlig kjære Comtesse de Vichy, som jeg har skrevet om på Osteperler mange ganger, i hvert fall noen. Og det noen år siden sist. Jeg har importert den selv, og muligens har jeg en eller annen gang funnet på ja, flommasjeri sannsynligvis da, at det var der det begynte, det vet jeg ikke, liksom sånn. Men etter det så har jeg tatt den inn, og nå kom den min vei via en importør, og det synes det var usedd vanlig hyggelig. Og så må jeg jo smake den da, så sitter jeg her og på en måte forbereder meg litt. Jeg skal på vinforeningen sin sommerfest i dag. Jeg ser litt barbere, det blåser litt i overskya. Det har vært knallvær lenge. Og så kanskje ja, litt dårlig i dag da. Så det liksom sånn. Men altså, Comtesse de Vichy. Her er den. Så altså, der er kanskje et bedre bilde, eller? Ja. For å kunne litt sånn. Der og litt datamaskin der. Ja, det får våg seg. Men her er den. Det er altså en hvit muggost. Bricolomier kanskje. Den har 3% fløte tilsatt melk. Altså den er jo ikke en rein bri-type. Det er vesentlig mindre enn Bria Savarin. Men det gir på en måte litt sånn fin fylde disse tre små prosenter. Så det er hvit mugg, og som dere ser så har den et sånn band rundt her. Det er jo på en måte fint, og så er det vanvittig plunder og heft, fordi at det river jo opp her, ja. Og det er vanskelig å skjere igjennom. Skal ha skarp kniv. Så, men det er da sånn granbark. Så sånn sanglier heter det jo disse her som lager det, så de høvla av tre stammer, og i sånn bredde, og så, ja, tar det rundt hosene. Det er mange som har sånn, så det er ikke noe sånn spesielt for den her, slik sett. Men den har det da, litt for å holde den på plass. Så, og så er den sinnssykt god. Kommer da fra Loire, departementet Loire. Og da tenker jo alle sannsynligvis på elva, selvsagt. Det er jo rett, altså tenker jeg kanskje på Sancerre, og Saumur, og Angers, og den veien. Og da er dere på Villeveia, for det er helt andre enden. Opp der Loire startet, der ligger det som heter Loire, altså departementet. I Rhône-Alpes er vel det distriktet, og verden Rhône-Alpes heter vel kanskje det, så det er ikke så veldig langt fra Rouen, og Rouen ligger ikke så veldig langt fra Lyon, litt sånn nordvest oppe i fjellet, eller ja, fjell, det vet jeg, men det har aldri vært Rouen. Men det ligger i alle fall der da, så det ligger ganske langt under det vi tradisjonelt tenker på med Loire og slott og elva, ja, elva er det, men kanskje ikke så mange slott og sånt. Så det er en kumelksost, lite ysteri, jeg tror de ysta 50 tonn i året, det er 9 ansatte, det var i hvert fall det siste jeg sjekket, og han som startet det, for det var en han hadde en lang karriere i store meierikonsern i Frankrike, så ble han litt lei av det, og så ville han da starte et ysteri, et småskala ysteri som yster av råmelk. Og så er det ikke bare sant at det er kun den osten her de lager. De lager litt av geitemelk og litt sånn andre ting også. Bra. Det der gikk ut så bra. Nå prøver den her. Sånn er det. Kommer jo en boks da. Og sånn er det.
Fromage affiné par la société laitière de Vichy. Står det der. Og den altså laget i Saint-Jean-en-Chevalet. Det en liten by da, i departementet Loire. Så sånn det. Husker ikke helt når de lagde den. Det, når det ble startet, det har jeg kanskje på en sånn huskeskjerm ved siden av. 2003-2004 har det startet seg litt så gammelt. Det liksom, på en måte litt sånn samtidig med at det norske små ysteri startet. Så det her da et håndverksysteri, det ikke et gardsysteri. Så de får melk fra gara rundt omkring. Det gjør vi. Så den her nå da begynt å bli litt sånn moden. Den på slett ikke i min måte. Og jeg vil si at nå den på topp. Hvis du har sansen for sant eller tenker på sant, så kan du begynne å kjenne at det en visst sånn antydning til ammoniak baki der. Og det jo veldig typisk for en sånn ost når han fullmoden. Og til mer ammoniak det eventuelt blir, hvis det ligger 14 dager til, så tenker jeg at det da strammer han seg til. Selv om det står at han er holdbar til 17. juli eller et eller annet sånt, så det jo en hva heter det sånn? Ja, da kanskje. Ja, vet ikke. Hvor den andre? Tredje. Ja, det var litt kort her. Så da begynner han jo å nærme seg og har dratt seg litt til, og noen liker det jo sånn, og andre vil helst ikke ha denne ammoniaksmaken. Det er jo ikke noe farlig med det, men kan bli litt sånn irriterende. Litt sånn, ja, ikke den smaken du var på jakt etter, for å se det sånn. Det er det jo ikke, som regel. Ja, så den er jo litt sånn, kan vi kanskje snu den litt her, så ser dere jo det at han er litt sånn rennende her. Så det er også et tegn på at han begynner å bli moden. Skorpe er jo sånn som hvitmuggskorpe på en den type, altså blomstrende skorpe på en hvitmuggskalve som av rå melk. Og det er sånn sett naturlig å få utvikle seg og liksom det som av bakterier og mikrober ellers får lov til å jobbe. Da får dere litt sånn misfarving, litt sånn flekksjuke. Det er sant skal det være. Og til eldre den blir, til mer blir det. Så, Sandre, jeg skal prøve å skjere litt her. Ikke så... Altså, den er ganske mjuk. Og litt sånn. Ah, det henger litt igjen på kniven nå. Da får jeg litt sånn. Ja, litt sånn kling. Men, det er godt, vet du. Det er sinnssykt godt. Ja, det bittelitt. Det er svagt. Altså, nå har jeg smakt på den før jeg liksom kom på her og da brukte smakskjema. Der står det ammoniak, så da leter jeg jo etter ammoniak. Ja eller nei, eller mye eller lite. Veldig lite, men den er det. Skjemmer ingenting. Og de fleste av oss merker ikke det. Sånn er det. Skorpa litt hard, altså ikke sånn fastost hard. Her litt melk. Krem. Litt sånn fjøs. Fin syre, ikke så mye. Ikke noe sånn søtlig. Og så er det masse umami. Ikke noe sånn, masse umami. Det er masse smak. Savory vil det engelskmennene si. Det smaker så godt. Og har hatt litt sånn brød nå her da, så hadde det vært kjempefint, men det har jeg ikke. Og så kjenner jeg at det med modenhet da, ikke, kanskje ikke så mye ammoniakken som at han drar seg bittelitt, det er bare bittelite, og det er ikke noe sånn stikk, det er bare at du kjenner at det er litt kraft bak i garn når du har spist litt. Sinnssykt godt. Comtesse de Vichy. Altså, Vichy er jo kanskje ikke det navnet hvis man skulle valgt navn. For at det er jo et navn som kommer både med plusser og minuser. Det da, og minusene er jo definitivt fra krigen.
där man hade då Vichy-regeringar som var tyskvänlig och då styrte delar av sydliga Frankrike. Så, men du har ju på en måte lite sån make-up eller sån hudkräm eller annat sånt som heter Vichy, och du har ju Vichy är ju ett vann, alltså ett flaskevann. Så där är ju lite sån, och så är det säkert mer, och så är det liksom då den här osten då, som heter Comtesse de Vichy. Och får du tak i? Och det kan vara att du, hvis du är i Bergen, så får du tak i. Jag är på hos, för exempel, att det här är en drick. Det är tunnet inte så gott till, men det kan vara. Jag vill dra dit och köpa. Om du må köpa hele, den är 550 gram, det kan ju vara lite. Är man gott lag så är det inte så mycket, men är du allein så kan det hända. Du får spist ett ost, men då må du också handla med ett gott bröd. Och så kan du handla med en flaske vin, det kan gott vara östside på då, den tåler väldigt gott det. Eller du kan kanske en genève blanc, hvis du ska ha på en måte lite sån vin från Loire med lite mer substans, kanske inte sansär till den här, kanske en orisling med lite sån rester, alltså kabinett eller ja, nok i den retningen, fine herb, nei, fine herb, jeg tror det, ja. Men pass på at det er litt sånn restsukker i den, det ville passe veldig bra. Men hvis du er litt sånn at du vil ha rødvin, en moden Bordeaux, gjerne østside, og som har en del melo i seg, og som da ikke er eikepreget, for at det da blir det litt sånn, selv det er granbark rundt her, så är det också tre, så då är det ju lite sån träsmak, lite sån gransmak, barskog i osten, och där är lite sån skogsbrunn i osten, eller sopp i osten från skorpa, så du har på en måte lite sån vegetale smak, så då ska inte du ha för mycket eik då i nere för dricket, tänker jag. Och så är det liksom sån så är det var mycket hända alla platser här. Och så är det ju lite sånt då att dricka lokalt, så är det ju en enkel rödvin som från Rouen-området eller Auvergne-området. Rouen är ju rödvin från Rouen, eller Loire, Loire är ju tillgänglig i Norge, Auvergne eller det är nog inte tillgänglig. Så du kan ju pröva det, då är det väsentligt lättare, friskare, mer fruktig vin. Men det är väl något man typiskt kunde dricka till osten lokalt. Och så gott bröd, landbröd, så. Inte sån 4 kronors kläpp. Det får vi till en annan. Sån ordentligt gott landbröd. Så. Ja, så det var kostokke, Comtesse de Vichy. Det ska jag kosa med mig nu i helga. Ha det!